Ok, du vil vise noe? Ja. Headshot. Boom! Og så er det en Jesper-sled. Og ikke nok med det. 2. Nå kommer vi sted til. Alle liker noe der da, Johan. Ja, jeg vet det. Ja, uansett. Jeg har den effekten på. Ja. Og så må jeg litt, bare for å få det vekk, så må jeg ta en litt sånn kickflip backup flourish. Ja. Og så, til slutt, så skjer det et eller annet med svardet i rumpa mi. Bare man trenger visst ikke hoppestokk for å hoppe litt. Nei. Åh, det er så genialt. Ok, står det over? Nei, vent litt. Kill them all. Ok, den skal jeg spille hjemme, så den var dritgøy. Kill them all. Kan vi ikke spille da? Neste side. Jeg kan ikke fra noe sånt der var en ny... Ok. Just. Grab the harpoon. Det var det. Det er sånn jeg suger på. Come on, load. Load, my beauty. Ok, be right back.